Men da kan vi starte. Velkommen til, hva skal jeg si, introduksjon til hår og sminke på maskeballet. Per Ragnar Karlsen heter jeg, og sjef for maskør- og parrykkavdelingen på Operaen i Oslo. Og Mette Pettersen er min, hva skal jeg si, kollega og medarbeider som jobber i avdelingen i Oslo. Og Mette har vært med på maskeballet før, på tur, for vi har vært på tur med maskeballet flere steder. I Kristiansand, Sandnes og Haugesund, i Tromsø og Lillehammer. Og nå Nordfjordeid. Det er rødt, vet du det? Design og håndverk. Ja. Første året, andre året? Første. Har du noe hårerfaring eller noe sminkerfaring? Litt. Ja. Så de ser jo mye sånn ut. Og her er det ikke så veldig mye sminke, kan dere se. Det er ikke spesielt mye maske. Disse litt runde bryna. Der skal vi maske ut hans egen bryn med en voks. Altså ikke fjerne det for godt, men bare sånn dekke over og sminke over. Og så litt sånn, ja, litt sånn tjene. Bryn, og du ser denne blushen som sitter i kinna og får litt på leppene også, da. Han er tross alt kongen. Her er det Birgitte som skal gjøre denne rollen, altså Amelia. Så vi skal ha en... Eller kanskje bare du kan gjøre det? Bare jeg? Ja. Eller vi lettere sted for en eller to, at det er... Kan vi rulle opp håret ditt? Ja. Så du tar litt fletta. Kan jeg be deg om å sette en finger i tuben der. Ja. Og så trekker jeg den over. Veldig tungt. Veldig? Tungt. Slik. Ferdig.